Hei. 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 Ser du etter noe spesielt? Jeg lurte på om jeg skulle kjøpe meg en ny sykkel. Vel, som du ser, så har vi jo veldig mange å velge mellom. Er det noe spesielt du ser dette? Nei, en rød kanskje. Hei. Jeg heter Hans Michael Wade. Jeg skal dra dere gjennom dette lille kurset om salg og salgssamtale. Så ut med ørene, facts kommer. Først vil jeg minne om at vi mennesker, vi elsker å kjøpe ting. Vi møter venner i byen på en lørdag for å gå og shoppe. Så kjøper vi noen småting vi trenger, og hvis dere er sånn som jeg er, så kjøper vi vel noen ting som vi ikke trenger også. Kort sagt, det å være selger er slett ingen umulig oppgave. Men det skader ikke å ha kontroll på noen grunnleggende triks. Du lærer det på et øyeblikk, og så kan du trene resten av livet på å bli sykt god. Vi sier vanligvis at en salgssamtale har fire ledd. Det første leddet er logisk nok. Samtalen må begynne et sted. Selgere må på en eller annen måte etablere kontakt med kunden og få henne, eller han, til å prate. Her kan vi straks avlive den første myten om den gode selgeren. Den gode selgeren er ikke han som snakker mest. Tenk deg om et øyeblikk. Ikke det sånn at de vi liker best å snakke med er de som er flinkest til å lytte, som vil oss snakke også? Du behøver altså ikke ha masse smarte ting å si. Du behøver ikke underholde kunden. Du trenger bare å få en samtale i gang. Vi kaller denne fasen kontaktfasen. Senere skal du få se et eksempel på hvordan det kan gjøres. Når samtalen først er i gang, er det selgerens oppgave å løse kundens problemer. Hun er kommet til oss. Jeg kaller henne for hun, hvis det er greit for dere. Hun er kommet til oss fordi det er noe hun vil. Men hva er det hun vil? Kanskje hun ikke helt vet det selv engang. Noen ganger sier hun rett ut, jeg trenger en ny bukse. Jeg vil ha en mobiltelefon som er lett å bruke og ikke koster det hvite ut av øyet. Eller, jeg trenger en ny bil, en som er sikker, som er trygg. Andre ganger er det ikke så lett. Andre ganger må du stille gode spørsmål for å få henne til å fortelle. Det er der den gode selgeren, en sånn som du kommer til å bli, kommer til sin rett. Så hva gjør du? Du lytter. Bruker begge ørene og lytter. Du er interessert, og du stiller spørsmål for å hjelpe henne og deg til å finne ut hva hun egentlig ønsker seg. Det er to typer spørsmål, og de har hver sin rolle for en selger. I denne fasen trenger du spørsmål som får kunden til å prate. Lange setninger vil du ha. Setninger med mye informasjon i. Og da er spørsmål som begynner med ord som hva og hvordan gode å ha. Hva slags bukser har du tenkt deg? Hvordan bruker du mobiltelefonen til daglig? Hva er det som gjør at du er mest opptatt av sikkerheten i bilen? Slike spørsmål kaller vi åpne spørsmål. Den andre typen kommer vi tilbake til litt lenger ute i salgssamtalen. Den fasen vi har snakket om nå kaller vi behovsavklaring. Det betyr at du finner ut hva kunden ønsker seg. Jo flinkere du er til å lytte, jo mer får du vite. Og hvis du er helt til stede i samtalen, som om kunden var det eneste menneske i verden akkurat da, ja, da får du gode samtaler og du får vite masse om kunden og det kunden ønsker seg. Og det er bra, for i den neste fasen, da skal du bruke denne kunnskapen. Nå skal du nemlig komme med forslag til løsninger på kundens behov. Da er det enkelt å forstå at jo bedre du har forstått hva kunden ønsker seg, jo bedre forslag kommer du med. Det du ønsker er å få kunden til å vurdere de ulike forslagene du kommer med. Og du argumenterer for hvert av dem. Denne tror jeg kan passe for deg. Fordi, og her putter du inn noe du hørte i samtalen. Den er perfekt i forhold til, og her kommer et annet av kundens ønsker.
Etter hvert har du og kunden diskutert de ulike mulighetene til å løse problemet. Og du merker at kunden begynner å bestemme seg. Da du inne i den siste fasen, den vi kaller avslutningsfasen. Det som skiller en virkelig god selger fra en nesten god, hvordan du fikser denne fasen. Du må våge å si, ja, men da har vi vel bestemt oss da. Det denne du skal ha. Skal jeg pakke den inn for deg? Eller hvis du selger noe mye dyrere, som en bil, da skal vi kanskje gå og se på kontrakten sammen. Her kommer de andre spørsmålene til nytte. De kaller vi lukkede spørsmål, og de laget slik at det bare to mulige svar. Så tenker du kanskje, jeg skal spørre om de skal ha den eller ikke. Det kan du selvfølgelig. Men da ber du vel egentlig kunden om å tenke seg om en gang til. Og vurdere å si nei. Ikke lurt. I noen tilfeller trenger du å være litt frekk. Og spørre for eksempel om bil skal være blå eller grå. Du tross alt der for å gjennomføre et salg. Som en oppsummering. Fire faser i en samtale. Bli kjent med kunden i kontaktfasen. Finne ut hva kunden ønsker seg i behovsavklaringen. Diskutere ulike muligheter i argumentfasen. Og få til et salg i avslutningsfasen. Kontakt, behovsavklaring, argumentasjon og avslutning. Da det ikke så mye mer å si, bortsett fra lykke til!